søster mi skal ikke være med. Det er bare jeg og far, bare vi to mannfolka, som skal ut på denne farefulle seglasen og bringe hjem båten vår til Sørfjorden. Bare vi to, far og son, ingen andre, bare oss to. Endelig, en ny roman fra forfatteren av Blind og Fregd. Fjorden av Lars Ove Seljestad er en roman om de store spørsmålene. Om en far og en sønn, om en reise langs Hardangerfjorden. Fjorden, i salg nå.